Nei, det er jo, vi er jo en spesiell posisjon, en særegen posisjon. Med det at, fordi at vi Sørlandet er jo ikke kjent for sin progressivitet blant kultur. Det er, man har jo ikke, i motsetning, man har jo ikke Bergensbølgen, og man har liksom ikke Stavanger-rock eller Rogalandsrocken, og du har ikke Trønder-rock, og du har liksom ikke akkurat det samme. Så det vi gjør er jo at vi tilbyr det beste fra hele landet til noe så lite som Flekkefjord. Vi klarer å skape et av, jeg vil si, Norges beste festivaler i en småby eller en bygd, eller hva du kaller det, som er mest kjent for rekene sine. Take me to the place where we was born. Take me to the place where we once lived. Glorify his miserable life. Memorize his spiritual memory. I'm just waiting for the train to pass. Then I go to sleep. I'm just waiting. Ideen ble unnfanget av trommeslager Sten Åsmundsen, som var på søndagstur med familien. Og kom over haugen og sa, ja, men her må vi ha festival. De inviterte alt som kunne krype og gå av band og musikere og i Flekkefjord. Og så var det år to. Da begynte det å ligne litt mer på festival. De var headliner det året. Så var det mye av det samme som gikk igjen. Og lokale band, mest lokalt. Jeg var med og arrangerte Fjellparkfestivalen fra 1989 til 1991. Og det var fra jeg var 14 til jeg var ca. 17. Dette var jo nesten bra, men det som kommer i kveld blir nok mye dårligere. Det bandet jeg spiller utgjorde da i 1991, eller noen av årene, så utgjorde det halvparten av styret. Så det var litt sånn, det var et lite miljø, og bookingansvarlig for eksempel var ikke noen titel. Det var sånn, alle rollene gikk over i kvandet, så er det litt mer sånn, kan ikke du bare fikse det, så du fikser det. Så det var på en måte en som var ansvarlig, og det var Stein Andresen, som dere sikkert har kjennskap til. Og han var med og var på en måte den ansvarlige personen som hadde kontroll over disse her 14, 15, 16, 17-åringene, som ikke hadde full kontroll, men som gjorde sitt beste. Altså, Fjellpark betyr jo enormt mye for byen Flekkefjord, liksom. Men for min del, så er de 2-3 ukene der vi rigger opp og ned rundt festivalen, de 3 beste ukene jeg har, liksom. Det er helt perfekt. Ånda, det er den vi jakter på. Så gjør ting som vi hever og øver andre, sånn fotballklubbtilstillinger, liksom. Dans på lokal. Jeg har lyst til å være noe mer enn det. Jeg var festivalsjef fra 87 til 91. Så hang jeg med ganske mange år etterpå i kulissene. Så skrev jeg en bok om Fjellparken til 20-årsjubileum. Og så har jeg den eneste komplette samlingen med alle festivalplakatene her. Det du ser frem til hele året, det er det som tar opp tida i hele tida. Det er veldig, det okkuperer hele livet mitt nesten. Altså det som er så bra er at man får på en måte bruke den kompetansen man har der man var. De som var gode på dekor, dro naturlig til de postene. Og de som var gode på booking, holdt på med det. Og den fysiske gjengen holdt på med det. Alle trødde selvfølgelig til, men man fikk på en måte brukt seg der man hadde lyst. Det er veldig få forpliktelser. Du bare møter opp og har det gøy. Hvis vi hadde kjent penger, hadde det jo blitt mer seriøst. Kanskje litt mindre tid til å ha det gøy. Fjellparken har jo
gjennom 35 år opparbeider seg en sjel, liksom. Og hvis og det har jo alltid vært sånn som det er nå. Så jeg tror hvis man liksom hadde... Man skal ikke begynne å kødde med den sjelen til fjellparken, liksom. Det er veldig definerende for en ung sjel å få lov å være en del av en sånn lykkelig samfunn som det fjellparkstyret var, og det det er, fremdeles. Og jeg tror det har formet mange. Alle i Flekkefjord har liksom gått fra, på Fjellparkfestivalen siden de var unge. Og sånn var det jo med meg også. Og så fant jeg ut når jeg ble 13 at det var følt jeg liksom. Det var en fin alder å begynne å engasjere seg som frivillig. Og så er det jo sånn i Fjellparken at det er veldig bratt læringskurva da. Så etter ett år så gikk jeg inn i booking, og nå er jeg liksom en del av booking-teamet i Fjellparken. Aute? Da sett den til 425, den strobanen. Det er jo verdens beste lompe, faktisk verdens eneste lompe, hvis jeg tør å si det selv. Altså, ja, eller hellekage, hvis du er ordentlig patriot. Men det er dette eller ingenting, synes jeg i hvert fall. I kveld så starter festivalen. Første dagen for det 34. året i Fjellparken. Så det ser vi veldig frem til. Nå er stemningen sliten. Det har vært et hardt kjør nå fremover mot dette her. Men også gira da. Jeg tror det er mange som gleder seg. Det er ikke en måte til det kritikk! Det er bra! Camping på en plass oppe i Morheia som heter Løslåta. Og de første gangen de var der, så vet de var ikke vant med camping, så var det nok så rolig og vanskelig. Men nå er det perfekt når du går for det. Så det er vel denne derfor. Og vi var nede på Roskilde, og da var det telefon. Og da var en, jeg tror det var Joakim som fikk svar om at nå har vi fått skjenkevirkning, og så var det i Flekkefjordscampen på Roskilde, stormende jubel. Og da hadde disse kommunene, da følte vi at vi hadde blitt anerkjent av Flekkefjord kommune da, når de hadde tillatt at vi skulle få skjenkebevilgning i festivalen. Dette er ikke fint. Har de noen mindre stripsite på det her, tror du? Tror ikke det. Fant du de største vi hadde, da? Nei, ikke det. Har ikke bare stripset hele greia til, da? Ja. Det er ikke vært mye fjellparkfestival uten saft og kaffe. Og nå er det ikke så lenge igjen for folk skal sitte her og slappe av med godt i glasset og se på bra venn og, ja, og ta del i det vi holder på å skape nå. Her er benkene som har overlevd en utall festival. Aldri blitt sparket ihjel eller dengt rundt eller noe selv. Det er ganske fantastisk. Dette er da andre etasjen i Fjellparken på en måte, som du, der miniscenen er. Her. Miniscenen skal være litt sånn, være litt vittig, litt useriøs og veldig alternativ da, satser vi på. I år spiller jo blant annet Toft. I tillegg til sånn kjempeprimitiv punk, som for. Jærblus med generalforsamling. Det er mange som setter seg ned her og velger å se konsertene fra denne vinkelen. Jeg kan ikke akkurat klage på utsikten. De siste 5 årene så har det jo vært veldig bra år. Det topper seg i 2012.
Da hadde vi utsolgt 1900. 1900 publikummer pluss 100 band og frivillige. Så kapasiteten er 2000 mennesker. Det, da er det tjokka fullt, liksom. Vi pleier å ha 1500-1600 innom. Og da er det, det er jo litt trangt, men det er jo igjen en intim festival der folk kjenner hverandre og kommer liksom her for å møtes. Så da er intimiteten en bonus, ikke, en, ikke noe dårlig. Stemningen er kjempegod. Det regner helt vilt. Men det er folk. Folk, en del folk. Jeg tror det er kø i billetten. Så folk sniger seg ut selv om det er stygt der. Det er jo bra. Men mulig det ikke er så mye folk blant de første bandene. Og det er jo veldig synd. Men jeg skal bidra litt med å gå fram scenen, og så blir det bra. Det er ikke som å dra på en vanlig festival egentlig, for det er så jævlig pakt opplegg, ikke sant? Og så er det så mange kjent folk, og alle er så jævlig å bli, og så blir liksom hver eneste gang jeg har vært der, for det har vært jævlig gøy. Det er i hvert fall det jeg prøver å si. Det er litt sånn der home away from home, ja. På en måte. Altid, alt, som man sier, alltid masse kjent folk som spiller. Ja. Mm. Og, ja, det er tøft, det. Hele helgen 2013 her er kanskje feteste, det er det beste sommer i min, det siste 10 år. Vi kjørte båtturen, og vi hadde fri på lørdagen, så vi ble igjen på lørdagen, spilte Turboneger og sånn her da. Det var en faen meg episk aften, altså. Jeg tror vi spilte her med Silver kanskje i 2000 eller noe første gang. Men jeg husker vi spilte jo også, vi spilte i Flekkefjord første gang i 97, eller noe sånt. Så jeg har vært her siden min, så har vi spilt her mange ganger med Silver. Så har vi spilt med Serena Manege, Turbo har jeg spilt her med. Jeg tror vi spilte her i 2000 første gang, jeg er ikke helt sikker, men jeg tror det var noe sånt. Så det er jo 15 år siden nå. Det var med Silver, det var jo... Så spilte vi her i 2002 og 2004, og så spilte vi i 2000 og... Kan det ha vært 3 år siden, eller noe sånt? Altså, det jeg husker bedre fra Fjellparken, det var jo at... Når vi vokste opp, så var jo Fjellparken liksom... Det var festivalen, men Fjellparken i Flekkefjord, så var Elverhøy i... Ikke sånn? Og så var jeg i Fjellparken, så var det største og det store greier jeg spiller på. Ja, nei, jeg husker at vi alltid... Det har alltid vært dritgøy for meg å spille her. På grunn av det, for å spille med de fra Moi, da, for de var liksom litt som lokale helter da, på den tiden der. Så Flekkefjord og Fjellparken har alltid vært kickass og mine. Jeg har alltid hatt mye venner som har drivet festivalen. Jeg har alltid følt meg veldig velkommen og vært dritgøy og har masse venner her fra før. Sånn. Så jeg begynte å henge litt i Moi og Flekkefjord da jeg var sånn 14-15 år. Det er sånn, det fremstår på en måte som mindre profesjonelt, selv om det er profesjonelt i allerede på en måte, eller sånn. Det er veldig sånn, det er kanskje de laveste skuldrene, sånn, det er veldig, man blir så fort kjent på det, det er det som å være et slags treff, eller sånn, vennetreff. Nei, så jeg synes det har holdt ganske sånn kul approach, skal jeg si. Det har alltid vært kult, alltid booket noen litt større og noen bra, fått det mye kult, siden det er jo den eldste i Norge, og vært alltid bra, liksom. Og alltid, også alltid booket litt sånn weird band, og tørre å gjøre litt, som ikke bare kommers, for det er jo vanskelig, liksom. Folk
gi og beng hvis ikke det er noe de kan eller sånn. Så jeg synes de har vært ganske flinke til å tørre å bare være gøy. Blitt hjernevasket øynene på en måte, for jeg har alltid hørt liksom, at Fjellparken er en fredsfestival. Det har vært en fakta som alle har sagt, alle som har vært litt lenger i miljøet enn det jeg har vært. Da. Og bare sånn, ja ok, liksom, kommer du dit og så er det det liksom. Så, og da begynner jeg å gå og si det videre til folk igjen, ikke sant? Fjellparken, ja, det er den festivalen du skal til hvis du skal kose deg. Liksom. Det er kult at jeg liker jo små ting da, alltid litt små. Jeg liker selvfølgelig gøy drivkjøp på Storbestad, men det er jo noe kult med de som klarer å overleve, som ikke må ha 10.000 kapasitet liksom, som kan kjøre de du kan se alle trynene på, du kan huske mange av de samme folk har nesten jobbet, det er ganske morsomt, det er nesten liksom, fra jeg begynte, da jobbet det liksom, de jentene som jobber i barn og de gutta som er, liksom, arrangerer det nå jobber barna dens liksom, de har tatt, eller så det er nesten der da, det er nesten sånn arvefestival. Helt sant, men du skjønner tanken, det er drikkult, de tør og de får det til, det er, tenk så lenge de har fått til, da. Det har ikke gått kunk eller det går rundt, liksom. Jeg synes det er drikkult, det er liksom flekkfull, det er jo ikke akkurat verdens navle, liksom. Å få spille på Fjellparken var liksom en skikkelig stor greie, og jeg husker første gang jeg fikk spille her, det var veldig stor. Søgly har jo aldri spilt her før, så jeg har jo ikke noen tilknytning til stedet i det hele tatt, så jeg tror nok det kommer til å bli litt... Jeg tror Scandi-rocken er veldig etablert i Flekkefjord. Har dere hørt om en sjanger som heter Scandi-rock? Første gang vi spiller i regn, så det blir gøy det. Pass på ikke skli og brekke et bein. Det var veldig, veldig bra scene å spille på. Stor, mye plass. Deilig å spille ute. Det gjør mye, altså. Jeg synes også det er den beste konserten vi har spilt. Alt har også gått helt knirkefritt da. En stor shoutout til Lydmannen var helt fantastisk. Stage crew og tingene jeg gjør. Ja. Jeg synes bare alle har beina veldig godt plantet på jorda. Og det gjør jo at det er lettere å på en måte slå an en prat, være hyggelig og på en måte bare være seg selv da, og slappe av. Det er en veldig intim festival da. Det er altså liten og koselig. Det tror jeg er en ganske viktig greie også. De har ikke satset, de har ikke blitt for stort. Det er fortsatt en liten, flott festival som har godt fotfeste. Ja. Veldig godt atmosfære. Og jeg liker veldig godt en time festivaler. Så her, jeg liker den veldig godt. Så det er helt annet her.
kan gå på en smell. De tunge ting og tyngene tross alt så står på spill. Jeg tror ikke vente lenger, mens jeg enda var inne med han. Noen sier jeg slipper ikke inn, men jeg er sikker i mitt sinn. Ja, det ser ut som det har kommet en ny rekrutteringsbølge i det siste, så fremtiden ser lys ut. Men vi trenger jo stadig nye frivillige, og yngre frivillige. Jeg tror den festivalen er der om 50 år, men det forutsetter jo at det er noen som har lyst til å arrangere den. Og at det er foreldre til, altså de som arrangerer festivalen dag i dag, passer på at sine unger blir indoktrinert nok til å så ta stafettpinnen videre. Stopp! Tusen takk! Fjellparkenfestivalen!